Og publikum kan rope noe som helst. Make some noise, folks. Joshua, do! Okay. We get the ball. Adam Kivion is the ball point. Thank you.
Folkens, neste søndag klokken 16:00 i ettermiddag skal vi ha nok et oppgjør her. Da spiller vi mot Asker Aliens her i Munkvallhallen. Vi ses neste søndag klokken 16:00. Velkommen tilbake.